det heter seg jo at lyn ikke slår ned 2 ganger på samme sted. Sommeren 2022 var jo jeg reist ned til Oslo i forbindelse med ikke bare Oslo Pride, men også den motstrøms Pride-festivalen Reclaim Pride, som jeg gjennom da mitt engasjement i Skeivt opprør også hadde en del samarbeid med, og var invitert blant annet til å snakke om antifascisme for. Så jeg var jo innom der. Og fredag 24. juni var jeg først med venner da, på konsert på Youngstorget, hvorpå etterpå jeg skulle møte en bekjent av meg. Og vi hadde en ambisjon om å skulle dra ut på byen. Så nærmere midnatt så prøver vi å finne et utested å komme oss inn på. Vi har jo da en litt sånn shortlist hvor Elsker står øverst på lista. Et eller annet sted litt lenger ned på lista så ligger jo andre skeive utesteder, sånn som Cæsar og Trappa Bar og London Pub. Vi ender opp med å stille oss i køa utenfor Cæsar, for da var det akkurat når vi kom inn til byen, kortest kø. Så vi kommer oss til slutt inn der da, og hvor vi går videre til Trappa Bar, det ligger jo omtrent i samme lokale, hvor det var litt billigere øl. Og så går vi ut på uteserveringen for å nyte ølen og ta en sigarett. Og det var jo en sånn veldig varm og på mange måter flott sommerkveld. Det var jo over 20 grader. Og klokka var litt grann over 1. Og det da jeg jo hører det som jeg jo ganske kjapt over all på en måte alkohol, alle alkoholenhetene gjenkjenner som skudd. Så jeg står jo på denne uteserveringen og ser basically rett bort på Per på hjørnet når gjerningsmannen i terrorangrepet 25. juni avfyrer sine da dødbringende skudd. Og da det jo egentlig bare å komme seg bort. Da det den samme responsen som fra Utøya. Flukt. Her må jeg komme meg unna. Men først så måtte jeg da inn i baren og hente da kameraten min som drev og helt uforskammet flørtet vilt med noen herrer i 50-årene. Så jeg måtte dra henne med meg ut på gata, og så flyktet vi da sammen gjennom, nesten som en sånn skjebnens ironi, gjennom et regjeringskvartal og forbi ruinene der hvor Y-blokka hadde stått, og med da i skyggene av da høyblokka, fortsatt 11 år etter terrorangrepet i 2011, fortsatt innpakket som bygningsplast. Så det angrepet, det kom jo på mange måter til å sette en veldig sånn, det kommer jo til å forme hele det skeive miljøet i Norge. Og igjen nok et av disse her på en måte øyeblikkene hvor historien på en måte, hvor det skjer en sånn skille i historien, hvor det et før og et etter. Og på mange måter en øyeåpner.